Han Ola gikk og fria til ho Mari opp i lia. Det var 1903. Du må vente, sa ho Mari. Mange før deg har det vari. Bare vent, så skal jeg svari. Og han klarte seg med det. Og tenk, Ola sendte blomster gjennom tida som forsvant. Ola ville gå og vente, for det var jo kun ei jente. Det var Mari han skulle hente, ja, det beste som han fant. Fæle kjæringsgamle, vil du høre hva han sa? Du har kommet feil, du Mari. Her finnes ingen plass hos meg. Jeg vil aldri noensinne bytte bort mitt kjære minne om den liten deilig kvinne. Og hun ligna ikke deg. Bytte bort mitt kjære minne om en liten deilig kvinne. Og